bra. La oss dra. Monty Python ville lage et skråblikk på tro, makt og fanatisme, men ble tatt til inntekt for blasfemi da de laget Life of Brian. Men hva skjedde egentlig da filmen ble forbudt i Norge? Nå blir det bok av den omdiskuterte sensuren fra 1980. Ja, altså ytringsfrihet kan vi vel si er et av stikkordene for Kompass denne timen i NRK P2. Velkommen! Vi er programmet for deg som vil se lenger enn sin egen nesetipp for å få forståelse for all verdens livssyn, moral og etikk. Prøv i alle fall. Mitt navn er Pål Plassen, og enten du har lunsj på hjemmekontoret, har permisjon, eller kanskje du må holde senga i dag, jeg tar deg i hånda og går ut i den store, uforståelige verden. Og først til noe som er litt vanskelig å forstå med våre 2024-briller. Historien om da en av verdenshistoriens mest berømte satirefilmer ble sensurert i Norge. They started following me yesterday. Well, they can stop following you right now! Now stop following my son! You ought to be ashamed of yourselves! The Messiah! The Messiah! Show us the Messiah! Look who! The Messiah! Ja, det her er en av de mest berømte scenene i Life of Brian fra 1979. Og året etter så skulle den sendes ut på kino i Norge, men så langt kom den aldri. Monty Python sitt store humorprosjekt passerte ikke sensuren. Johanne Elster Hansson, hva skjer med deg når du hører lyd fra Life of Brian? Nei, jeg koser meg. Jeg synes det er morsomt. Dette er min humor. Og jeg blir også, når jeg hører akkurat det klippet, blir jeg minnet på hvor utrolig britisk humoren til Monty Python var. For dette er jo i praksis en skolegutt som får skjenn. Du skal altså skrive bok om da Norge sensurerte filmen Life of Brian, og det skjedde i 1980. Og for de som ikke helt husker den britiske humortruppen Monty Python, vi kan jo starte der. Hvem var de? Dette var fem briter og en amerikaner. Det var John Cleese, Graham Chapman, Eric Idle, Terry Jones, Terry Gilliam og Michael Palin. Som hadde møttes, flere av dem hadde møttes på det britiske eliteuniversitetet Cambridge, der de hadde drevet med revy og sketsjekomedie. Og kjernen i Monty Pythons komedie er jo ofte satiren over autoriteter. I sketsjene de fremførte i tv-serien Monty Pythons Flying Circus, som gikk på BBC på 60- og 70-tallet, så møter vi gjerne dresskledde embedsmenn og menn med militær grad. Og her har vi liksom strøkne middelklassefamilier, velfriserte gamle damer og overklassegubber i overklasseklubber. Altså kort sagt figurer som det i det hierarkiske Storbritannia på 50- og 60-tallet hadde vært helt unntatt kritikk og harselas. Så det er på en måte kjennemerket til Monty Pythons humor. De strakk strikken ganske langt, og så skal de også lage en helaftens film, Life of Brian. Hva handler filmen om egentlig? Ja, altså for å ta en rask og ganske umorsom gjennomgang av det som egentlig er en morsom film, så handler Life of Brian, på norsk profeten Brians liv og historie, om Brian Cohen, som blir født i en stall i Judea, og som i et par minutter blir tatt for å være Guds sønn. Helt til de tre vise menn skjønner at de har gått feil, at det er i nabostallen Jesus er blitt født. Og Brian, han vokser opp, og han blir en samfunnsbevisst ung mann, og han forelsker seg etter hvert i en kvinne som er med i en motstandsbevegelse som kjemper mot den romerske okkupasjonen av Judea. Og her blir også Brian etter hvert medlem. Og det er under en aksjon med denne bevegelsen at de blir fakket, og Brian må rømme fra romerske soldater. Og for å unngå å bli tatt til fange, så later han som om han er en profet, så han stiller seg opp på torget, og så lirer han av seg noen sånne meningsløsheter av typen salig være den som skjender sin brors okse, og så løper romerne rett forbi. Men da har han allerede pådratt seg en ganske stor tilhengerskare som mener at han må jo være Messias. Og de følger etter ham og vil at han skal gi dem et tegn og helbrede dem. Og så ender jo filmen med at Brian blir fanget av romerne og ender opp korsfestet. Og her får vi jo da den legendariske scenen der alle de korsfestede synger og plystrer. Always look on the bright side of life. Du var litt inne på det med det med feil stall, men hva handler filmen ikke om, vil du si? Nei, altså den handler jo ikke om Jesu liv.
Da Python bestemte seg for å lage en religionskomedie, så gikk de jo tilbake til kildematerialet, altså Bibelen, og oppdaget raskt at det ikke var så mye ved Jesus å gjøre narra. Altså, det, som regissør Terry Jones uttalte til NRK da Life of Brian var blitt forbudt i Norge, altså Jesus var en bra fyr, han. Det de derimot ønsket å gjøre narr av, det var jo hvordan religiøse altså, mennesker i tusenvis av år har brukt og misbrukt Jesu ord. Så det var de religiøse dogmene Python ønsket å gjøre narr av, ikke religion i seg selv. Og her er det jo viktig å se på nettopp Monty Pythons humoristiske utgangspunkt med satiren over autoriteter, for kirken er jo absolutt, og var jo absolutt en sånn autoritet, og samtlige Python-medlemmer var jo født på 30- og 40-tallet, og de hadde fått en religiøs oppdragelse og hadde hele barndommen gjennom blitt tvunget til å sitte på harde kirkebenker og hver søndag og høre anglikanske prester lire av seg ting som ofte for disse guttene føltes helt meningsløse. Og det er jo denne liksom selvsakte, utilnærmelige religionsutøvelsen, der det står en autoritet bak prekestolen som aldri blir utfordret på budskapet sitt. Det var jo den religionsutøvelsen Python ville til livs i Life of Brian, for filmen handler jo i bunn og grunn om viktigheten av å tenke selv. Og en nøkkelscene i filmen er jo den der Brian roper ut til tilhengerne sine, «Dere er alle individer», og så roper de tilbake til han som med en stemme, «Ja, vi er alle individer», og den scenen oppsummerer jo egentlig hele filmens budskap. I've got one or two things to say. Tell us one of them. Look, you've got it all wrong. You don't need to follow me. You don't need to follow anybody. You've got to think for yourself. You're all individuals. Yes, we're all individuals. You're all different. Yes, we are all different. I'm not. You all got to work it out for yourself. Yes, we've got to work it out for ourselves. Exactly. Ja, hva slags reaksjoner fikk den her filmen i Storbritannia da den kom og tullet med kirka? Nei, altså i første omgang så ble den jo nesten ikke laget, fordi altså, distribusjonsselskapet som skulle finansiere filmen, de trakk seg jo da de fikk lese manus, så det endte jo med at tidligere Beatles-medlem George Harrison måtte pantsette huset sitt, og så brukte de pengene på å få finansiert Life of Brian, så det var jo problemer allerede der. Og filmen hadde jo først premiere i Amerika, og der var jo ut, altså mottagelsen var delt på sett og vis. Den ble jo hyllet, den ble jo ikke forbudt for det første. Men både i Amerika og i England, til forskjell fra Norge, så ble det jo opp til liksom individuelle stater eller kommuner eller byer om de ønsket å sette opp filmen eller ikke. Men den fikk jo sin premiere i New York, og der møtte de jo opp demonstranter fra omtrent alle trosretninger, så det spøkte jo med at de fikk jo i hvert fall forent alle verdensreligionene i sitt hat mot denne filmen. Mm. Og så skal filmen altså vises i Norge, og da må den gjennom den norske filmsensuren. Aller først, hva vet vi om norsk filmsensur på den tida? De tillot seg tidligvis ganske omfattende inngripener i filmer som ble importert til Norge. Medieviter Vegard Higraf, han skriver i en veldig god bok om dette som heter Sensurert, og der skriver han at antall klipp som ble gjort, de kunne jo enten sensurere filmer, eller så kunne de gå inn og gjøre faktiske klipp i filmen. Og han skriver at antall klipp doblet seg på 70-tallet, altså opp mot denne Life of Brian-kontroversen. Og det var ofte knyttet litt spenning til hvorvidt filmkontrollen ville slippe gjennom kontroversielle filmer, eller hvor mye av dem man eventuelt ville få se. Men her er det viktig å understreke at dette ikke var noe uvanlig på denne tiden. Filmsensur og inngripende klipping, det ble sett på som noe selvsagt, og kunstneriske uttrykk og åndsverk, det sto mye svakere enn det gjør i dag. Men det ble jo selvsagt et voldsomt rabalder da filmkontrollen i januar 1980 forbød Life of Brian. Ja, hvorfor gjorde de det? Nei, altså, protokollene og referatene til disse møtene, de ligger på Riksarkivet, og man går til arkivene,
så ser man at sensorene tidlig i sin diskusjon rundt filmen tok opp paragraf 142 i straffeloven, altså blasfemiparagrafen. Og den var jo sist blitt benyttet i 1933, da Arnulf Øverland ble stevnet og frikjent for foredraget Kristendommen den 10. landeplaget. Og siden da så hadde den jo vært såkalt sovende, den var ikke i bruk. Og her det jo faktisk kommet litt ny forskning på feltet. I fjor høst så ble det publisert en interessant artikkel i tidsskriftet Arr, skrevet av Håkon Bekeng Flemmen, der han går inn i hvordan blasfemiparagrafen faktisk hadde endret ordlyd i 1934. For etter Øverland-saken så skjønte man at det var vanskelig å bevise at noen hadde hånet en guddom med forsett. Altså det vil alltid være mulig å si at jo, jeg sa som jeg gjorde, men det var aldri min intensjon å være blasfemisk. Så da justerte Stortinget lovparagrafen slik at det nå var mottagerens krenkede følelser som dikterte hvorvidt noe skulle anses som blasfemisk eller ikke. Så loven beskyttet ikke lenger Gud, men følelsene til de som trodde på ham. Og filmkontrollen, de lente seg på noe som het kinoloven, lov om offentlig forevisning av kinematografbilder. Og i paragraf 80 i denne loven stod det, filmkontrollen må ikke godkjenne bilder som den mener det ville stride mot lov, eller krenke ærbarhet, eller virke forrående, eller moralsk nedbrytende å vise offentlig. Og det var særlig denne paragrafen som ble brukt for å forsvare forbud og sensur. Og i referatene fra møtene vedrørende Life of Brian så står det at sensorene ser det som sannsynlig at denne filmen, og da særlig avslutningsscenen på korset, vil være egnet til å såre religiøse følelser. Så på den måten kan man si at filmkontrollen oppfylte sitt mandat til punkt og prikke da de forbød denne filmen. Mm. Filmen blir forbudt. Hva slags reaksjoner skapte det? Nei, det skapte jo store reaksjoner, det vi i dag ville kalt en mediestorm. Alle aviskritikerne kastet seg jo på og anklaget filmkontrollen for maktmisbruk. De begynte jo etter hvert å få brev fra Human-Etisk Forbund. De fikk brev fra, jeg har funnet et brev fra en veldig sint syvende klasse på Skøynåsen skole, som i harnisk over at de ikke får se denne filmen. Og så fikk de også støtteerklæringer fra diverse religiøse grupperinger. Men deres avgjørelse var veldig ute av takt med resten av befolkningen. Det viser denne reaksjonen. Mm. Hvor lenge var filmen forbudt da? Den var forbudt i 10 måneder. Den fikk til slutt premiere etter mye om og men i oktober 1980. Og da hadde filmkontrollen hatt i alt 4 møter om denne filmen. Og hentet inn ekspertise utenifra og blant annet medlemmer av Justisdepartementet for å se om denne filmen kunne være lovstridig. Hva gjorde nordmenn som ville se Life of Brian Åkesson? Nei, noen så den jo mens de var i utlandet, i London eller Amsterdam eller i København. Den gikk jo, for den åpnet jo etter hvert i nesten samtlige europeiske byer til filmimportørenes store forferdelse. Det ble også arrangert illegale visninger, blant annet i studentfilmklubber, og så var det også noen ulovlige VHS-er i omløp. Så folk som virkelig ville se den, fikk sett den. I så stor grad at da filmen til slutt hadde premiere, så hadde luften på en måte gått litt ut av ballongen. Men noen dro altså til Sverige, stemmer ikke det? Ja, det er jo dette er jo noe som blitt referert i bøker og på radio og i nesten alle avisartikler som skrevet om dette forbudet. Der står det, det ble satt opp bussavganger til over grensen, slik at nordmenn kunne se filmen. For i Sverige, altså svenskene koste seg jo veldig med dette forbudet, og de kom jo opp da med dette fantastiske reklameslagordet, filmen som så morsom at den blir totalforbudt i Norge. Så historien skal jo ha det til at det ble rekvirert egne busser for å da få Python-fans over grensa. Dette vet jeg ikke om er sant. Jeg har enn så lenge ikke kommet i kontakt med noen som organiserte disse bussturene eller som var med på dem. Kanskje skjedde det ikke, og det er jo i seg selv interessant, for det viser jo at denne filmen og det norske forbudet mot filmen har fått en slags mytisk status da. Men om du som lytter på nå var med på tur over grensa for å se Life of Brian i Sverige, så kanskje du kan sende oss en e-post til kompass@nrk.no, så skal vi hjelpe Johan Elster Hansson med boka. Høres det bra ut? Det høres veldig bra ut. Ja. Hvorfor
tenker du det aktuelt å prate om sensur som skjedde for 45 år siden i dag? Da som nå så later det til at det humoruttrykk som rammer særlig hardt. Jeg ville jo sett for meg at det ville såret flere kristne følelser å se en liten jente onanere med et krucifiks, slik som i Exorcisten. Men det var jo en film som slapp igjennom bare få år før Life of Brian kom. Og det viser jo at det et eksempel på satirens kraft. For det jo tydelig at det var harselase eller enn de rystende og groteske bildene som egnet seg da, til å såre religiøse følelser. Og det jo en argumentasjon vi ser også i dag, at det mottagerens følelser som i stor grad skal være med å diktere hvilke kulturuttrykk som blir tilgjengelige for den brede offentligheten. Mm. Ja, så hva det du skal til slutt finne ut med å skrive en hel bok om denne sensuren? Jeg interessert i hva det var i det norske samfunnet i 1980. Det var fremdeles et litt gammelmodig samfunn, litt pietisme som hang igjen. Hva det var som muliggjorde en så bokstavtro tilnærming til denne blasfemiparagrafen. Og så vil jeg også trekke paralleller til i dag og spørre altså, hvor hensiktsmessig det å sette kunstneriske uttrykk opp mot det som det gang var et lovfestet vern av følelser, og kanskje vil det bli det igjen i fremtiden også. Og hva det som gjør at særlig religiøse følelser stadig skal ha et eget vern? Det det jeg interessert i å undersøke med min bok. Og så kommer man jo ikke utenom denne sangen på slutten av filmen Always Look on the Bright Side of Life, der Eric Idle og resten av Monty Python henger på korsene og synger. Hva kan man si om denne sangen som, det ble jo en monsterhit, ble det ikke det? Jo, og det veldig ironisk at det ble en monsterhit, for det var jo den scenen flest reagerte på før filmen ble laget, og også da den kom ut. Det var jo den scenen som filmkontrollen argumenterte aller sterkest for, at ville såre religiøse følelser, og det var flere, dette jo en kollektiv henrettelse vi vitne til, og det var jo flere både i Norge og i England som mente at dette omtrent var å sammenligne med et harselas av gasskamrene i Auschwitz. Og så har jo tiden gått, og den jo blitt sunget på O2, den blitt gjort om til en operaare, og den jo blitt, den synges i begravelser. Den ble sunget i Graham Chapmans begravelse, han som spiller Brian, så den har hatt et langt liv, den sangen. Johanne Elster Hansson, forfatter, takk for at du var med i Kompass, og lykke til med bok om sensureringen av filmen Life of Brian. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde er det vel egentlig også. Ja, det så fremgår den der kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet det har mange flyktveier og ligger høyt og fengt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det sikkert vi ser. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger.
Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access-TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe
udemokratisk skal skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme under tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Og igjen så er det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. For å si det sånn. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. Some things in life are bad, they can really make you mad. Other things just make you swear and curse. When you're chewing on life's gristle, don't grumble, give a whistle. And this'll help things turn out for the best. And always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey. Always look on the bright side of life. It's quite absurd, and death's
down a word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright side of death. Just before you draw your terminal breath. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep 'em laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on the bright side of life. Always look on the right side of life. Records available always in the foyer. Right, some of us got to live as well, you know. Alright, oh, it's a lot. Let's get this place up there. Right, in charge his mantle within 3 weeks. What do you think pays for this rubbish? I've never made the money back, you know. I told him. I said to him, Bernie, I said, they'll never make that money back. Thank you very much for coming along. Thank you very much for coming along. I think the voiceovers have helped the record enormously. That's it, is it? I mean, that really is it? Yes, thanks. That's all we need, thanks. Okay. We don't want this song, then? No, this song is a bit de trop, I think. We have plenty of songs on the album anyway, as it happens. Is who? £30 all right? If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?